veldig hyggelig å ønske velkommen til Sør Arena i praktfullt sommervær med menigheten og tornekrattet badet i sollys. Og dette er jo også fansen til to av de morsomste tippeligalagene 2009. I hvert fall så langt, Petter. Helt klart, de har bytt på masse spennende angrepsfotball. De har skåret bra med mål, og det er de lagene som har hatt de største artistene som vi har vært inne på i forkant av kampen her. Og da er det særlig Starts, Bolaños og Molles Tjon det snakkes om. I tillegg har disse lagene målfarlige spisser. To av fire i tippeligaen som har skåret seks ganger, nemlig Hulsker for Start. Og Mambi Randioff hos gjestene fra Molde.